Skal vi se, nå håper jeg, nå kommer bortover her. Nei, han går jo på vannet da. Hva er det der for noe? Kompis, hva er det der for noe? Du går jo på vannet. Tror du det er Gud eller noe sånt? Du går jo på vannet, det der er jo heks. Så hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn er Norvind. Og i dag, folkens, så er vi tilbake med Surviving Games tirsdag. Vi er tilbake på The Hive, jeg står her i hub nummer 2. Og jeg står sammen her med to utrolig fete og kule fans. Jeg har nettopp kommet hjem fra skolen, og nå tenker jeg bare at vi bare kjører på med en eneste gang med en Surviving Games match. Så jeg skal ta og nikke meg selv til et eller annet. Hva skal jeg ta? Et eller annet. Skal vi ta oss og gjøre det. Så skal vi ta oss og joine en match. Vi skal ta oss og gjøre det. Tenk at jeg bare hopper rett inn igjen der. Sikkert det er premiums her, men det går helt fint. Jeg heter noe etter annet. Så derfor tenker jeg meg at vi bare starter med eneste gang. Og så her, med en stort utrop til I'm in Bolle HD, som gitt meg den fete kappa her på streamen som jeg hadde på lørdagen, som var helga. Så var det noen som spurte meg om jeg ville ha kappe. Jeg sa at nei, jeg trenger ikke kappe. Det er bare liksom noe ekstra tilbehør som liksom, jeg trenger det ikke. Jeg trenger det overhodet ikke. Men det var en som gjorde det uansett, selv om ikke jeg ønsket det. Men så tusen takk til han. Tusen takk til han. Det står veldig kult. Det er veldig tøft. Ok, yes, da tenker jeg at vi starter gamet veldig snart. Så som noe sikkert skjer, så spiller vi på mappet som heter Kondas her nå. Det blir veldig spennende, siden jeg ikke er så veldig flink i kisteruta lenger på Surviving Games. Jeg spiller så sjeldent Surviving Games nå at det er helt sinnssykt. Oi, han tok med maten, da skal jeg i alle fall ta med, for mat er viktig, i alle fall for min del. For jeg er jo så flink til å miste mat så fort. Og hele pakka, og det er ikke måte på hvor flink jeg er på det. Ok, men yes, skal vi se, han nå gikk hjem forbi den kista som var her. Nei, det var et hode da, det var ikke en kiste. Men her var det i hvert fall kiste, men det tror jeg han tok. Kanskje ikke jeg forsikker til. Han tok en, og da tenker jeg at vi springer videre bortover her da. For å se om det er noe spennende her. Jeg tror ikke det er det, men vi får ta oss og sjekke. Det kan være at det er noe spennende en eller annen plass her altså, men vi får se. Vi får se, jeg hopper nå litt rundt omkring her og se om vi finner en annen, i hvert fall den kiste. Der er en kiste, kanskje den er luta. Vi får se, vi tar og springer bortover og ser. Nei, der står en fyr, da springer vi, da er ikke det noe håp om der. Men inni her vet du, her på stranda, her kan det være at det lurer seg noen gode kister. Han her har garantert sverd, ja da, han her har garantert sverd. Der må vi jo få tak i sverd. Ah, det var ikke sverd det her da, det var ikke sverd det her. Nå kommer jeg etter meg, nei, ok. Herregud, ja. Han kommer jo, det er det jeg sier, han kommer. Han her har ting på stell, ass. Han her har ting på stell. Skal vi se her nå, han her vil bare ta meg der. Han her er bare ute og ta meg. Ja. Skal få måte ta meg. Du, kompis, hallo. Hvorfor vil du og må du ta meg? Just split. Supert. Ok, det der var superdumt. Hvorfor gjorde jeg det der? Hvorfor tok jeg meg med just split? Fredrik, hvorfor tok jeg på meg just split? Han her springer i alle fall litt over. Da gjør ikke jeg det. Han prøver å komme seg til land. Jeg ser ikke noe håp på meg her. Skal vi se, nå kommer jeg bortover her. Nei. Han går jo på vannet da, hva er det der for noe? Kompis, hva er det der for noe? Du går jo på vannet! Tror du det er Gud eller noe sånt? Du går jo på vannet, det der er jo heks! Kompis, hva for noe teit er det der? Han gikk jo på vannet! Hallo, du er ikke Jesus! Du er jo ikke Jesus, du kan jo ikke gjøre sånn her! Jesus, at det går an! Vet du, vi tar og joiner en ny match. Det er forferdelig mange premiums her. Vi tar og gjør det. Artig at jeg fikk det på recording. Det er litt artig at jeg nikket også. For da blir det alltid report etter matchen. Men vi tar en ny match. Jeg er ikke sur, jeg er ikke trist, jeg er ikke irritert eller sånn. Jeg synes det bare er egentlig ganske artig og ganske hysterisk, spør du meg. Så vi tar en ny igjen. Vi får håpe at det går bedre i alle fall gangen her da. Vi får håpe på det. Så vi fikk nå i alle fall et map som jeg har ganske god kunnskap til. Et map som er egentlig, eller som er favorittmappen mitt, i alle fall på Surviving Games. Så skal jeg ta og hoppe ned her nå, så skjer jeg. Åh, to minutter. Nei, han fikk den andre. Han skal sikkert følge til meg nå. Nei, han gjør ikke det. Men i alle fall, jeg vet at en annen spiller her har en T-diamant. Åh, da vet jeg bare at det er muligheter for å få et diamantsvær her nå. Han er springet der, det går helt fint. Vi skal bare ta og ture innover her. Jeg vet at det er en rute til biblioteket og sånn, men jeg tenker at jeg heller vil ta oss og lute litt andre kister enn bare den vanlige. For jeg tenker at det kan være at det er bedre ting og sånn som er inn her. Her får vi for eksempel en fiskestang. Det er jo egentlig ganske bra å ha med. Jeg skal sette den her på 2, da kan jeg ta oss og slå vekk spilleren. Hvis jeg kan få et sverd nå, så blir det egentlig ganske bra. Selvfølgelig ønsker jeg armor og sånt også, men har jeg fått et sverd nå, da vet du, da har jeg gjort det.
han er borte der på luske, og på tullet. Her er den kiste med, ok, noen boots. Jeg kan faktisk ta med den, jeg kan faktisk ta på meg den capsen her også. Eller cappen, eller hva den skal kalle den. Hva heter det? Hjelmen, kan jeg ta den. Da på hjelmen, og der fikk jeg sverd. Skal vi se hva en kompis min fikk her da. Ok, han har litt bedre armer enn meg. Han har det. Stensverd, og leather tunic. Supert. Skal vi se her nå, fikk jeg noe bra, eller har han et sverd? Men det er egentlig jeg mest spent på, har han et sverd eller har han ikke sverd? Han her tror jeg ikke har sverd. Kanskje jeg skal ta forhold til deg, men kanskje jeg ikke skal gjøre det. Jeg er veldig usikker. Jeg kan ta så hoppene her, så kan jeg ta og ta den kista som er på veggen her nå. Den lå ut jeg merket hele når jeg gikk ned her. Den der. Ok, vi fikk i alle fall en bedre hjelm nå. Vi gjorde det. Det er en del spillere igjen altså, det er det. Det er 17 stykker som er igjen. Men jeg tenker at vi skal ta og gå litt lengre inn her, for her kan det være at du finner noe bedre. Som for eksempel en chestplate. For det ønsker jeg veldig mye nå. En chestplate hadde gjort deg ganske godt, spør du meg. Da har du klart å toppe dagen min. Ok, bolle for chatting, det er greit, for da kan jeg enchante hvis jeg i alle fall bestemmer meg for å plutselig finne noe crafting table, nei, men noe enchanted table eller noe sånt. Men jeg tenker at her så kan det være ganske mye fett. Forhåpentligvis møter jeg på noen andre eller. Så den kista oppe her, så skulle bare ta og se om det var noen kista inni teltene. Her var det luta, ser jeg. Her er noen som har tatt. Her var en leder tunic. Nei, det var ikke. Hva heter det? Leder leggings, kanskje. I alle fall noen bukser av noen slag. Men vi har i alle fall sverd. Vi har i alle fall rodd. Vi har i alle fall veldig masse bra. Han der har vel en ting. Jeg skal ta og få han her til å nyte siste dag. Skal vi se her nå. Oi, det er faktisk flere her nå. Det er faktisk flere. Hallo. Hallo. Jeg skal hjelpe han. Kjær. Han skulle ta meg, kjær. Så bra. Ok, herlig, ok. Han skulle ta meg, så jeg så det. Men det ble litt sånn fys inn her, siden at det var... Oi, her var han for siste også. Du skjønner, her var luta, han sikkert luta på toppen her også. Han skulle til å ta meg selv, men når jeg bare visste piseren at jeg vil liksom teame, da gikk det fint. Skal vi se, de springer i alle fall bort hit. Hvor har vi kompisen min? Vi har den her. Skal vi se her nå. De er borte der. Jeg vet ikke om jeg skal prøve å ta dem eller. De står nå i hvert fall luske på tullet borte her. Kanskje han lurer på noe, altså. Han lurer sikkert på noe et eller annet. Just Toggled and Phantom. Kanskje han tar og kjemper her, da hopper vi i alle fall ned. Tweety altså. Oi, nei, du må ikke gjøre sånn her da. Ok, nå er det fight. Der tok jeg han. Det der var ikke lurt, kompis. Det der var ikke lurt, for da tok jeg han ned. Da gjør sånn her, sånn. Ok. Hallo, nei. Hallo, spring. Ikke den der, steike. Ohoi. Ok, nå ser jeg at de er på toppen. Da skal de få all del få lov til å være også. Jeg skal få lov til å være. Hopper de ned her nå, så skal de bare få ta oss og gjøre det. Der da, kan jeg bare ta og gjøre sånn her på her, vet du. Sånn, så stikker jeg av. Ha det bra. Tar jeg hjelmen din. Tar jeg og bytter ut den. Der, sånn. Steker, da kommer de allerede hit. Herre Jesus, hvor kjapt de var. De her var kjapt. De her var ikke noe nødvendig. Men ikke sånn der. Nei, ikke lag back nå. Nå fikk jeg lag back. Nå er jeg død. Jeg er så død. Nei, sør nå. Jeg er så død. Fikk jeg lag back der. Det der er tøyt, altså. Det er liksom i det sekundet du ikke ønsker at noe tull skal skje. Når du ønsker at liksom det her, nå skal jeg få det til. Jeg skal liksom komme meg vekk frem her nå. Det er da det lag backen skjer. Det er da det oppstår en lag back. Det er samme som på pressure plates også. Eller sånn, nei, lunge på. Det er ikke pressure plates nå. Kan vi joine der? Ja, kan vi. Men det er i alle fall. Det er liksom, når du skal ta en lunchpad fra Swaggames 7 til en annen øy, så akkurat til det noen slår deg, så får du en lagback, og sånn at du blir liksom teleportet tilbake. Eller du blir lagbacket, og da blir liksom, det er ikke så bra. Det er et veldig, veldig dårlig tidspunkt på å bli det. Men det var trist, det var veldig trist. Vi får ta og prøve matchet, vi skal gjøre det. Jeg skal i alle fall klare å komme litt videre enn til noen 15. plass eller noen 10. plass, eller hva man inn ønsker. Jeg skal i alle fall komme litt lengre. Jeg har så lyst til å vinne også, jeg har det. Det kan være at jeg fighter for mye, og jeg er liksom litt på framkanten, på fronten, på å vil ønske å fight på andre.
Men det får jeg bare ta oss og være også. Song M7, Aftermath, det er det. En map som er laget av Team Varde, som sikkert er Team Nektar nå. Men yes, 13 sekunder igjen. Vi har nesten full lobby, ikke vi da? Jeg ser ikke noen andre tabeller eller noe sånt på hva, hvor mange spillere det er igjen. Men i alle fall, 5, 4, jeg skal først, jeg skal følge deg. 1, og go. Ok, der går vi. Ok, der tar vi den her. Åh, for han sikkert sverd, han også mer. Åh, den spikker bare, jeg spring. Det er liksom alltid sånn, jeg stiller for at de skal få sverd. Her var noe mat, tar man her også. Du har sikkert ikke noen sverd, du har ikke det, siden du ikke slo meg. Men jeg kan bare slå deg. Nei, ok, det hjelper. Ok, jeg fikk bare boost egentlig. Det var veldig mange som gikk her da. Oi, nei du. Skal vi se, jeg skjønte det der. Jeg skjønte, åh, det var sekunde. Kan jeg få ta, nei, så er jeg sånn. Åh, det er så nærme. Det var sekunde før jeg klarte å slå han der ned. Det lover. Det var sekunde før jeg klarte det. Åh, det der var irriterende. Ok, sverd. Nei, det fikk jeg ikke. Jeg fikk i alle fall en chain helmet. Litt bedre enn det vi har nå. Skal vi ta oss og spurte opp her, nå skal vi se om det er noen kiste med noe spennende. Her fikk jeg altså en bue, det er jo ganske bra. Det er veldig bra, det har jeg savnet egentlig å få. For piler og sånn er ganske mektig i alle fall. Stensverd, herlig, jeg kunne ikke ønske meg noe bedre egentlig. Og så mangler jeg bare rodden, jeg mangler chestplate, og da, og kanskje litt bedre leggings. Da er jeg egentlig klappet og klart til å ta meg en liten runde rundt på noe killingsbli, eller noe ett, eller hva annet jeg... Hva jeg finner på. Ok, det trenger jeg ikke. Skal vi se, beklager, jeg vil ikke ha det her. Her var luta, da vet jeg at det i alle fall har vært en person her. Eller en person rundt der. Men jeg skal ta og springe litt videre. Skal jeg ta om og se om jeg finner noen person. For det kan være han har noe bedre. Jeg har i alle fall, nei jeg har ikke fishing rod. Det har jeg ikke, her ligger noe sverd og noe øks. Og noe greier. Så da finner jeg en sikkert oppi den bygningen som er lengst borte her nå. Som er nesten helt på nedsiden her nå. Jeg finner sikkert oppi her. Der finner jeg i alle fall en. Det var han der tullingen som som jeg påslo på. Det var i alle fall han tullingen der. Skal vi se, vil han, nei han ønsker ikke å flytte meg. Han gjør sikkert det etter han har luttet kiste her. Men nå så er jeg bare egentlig bare litt sånn lokkemat kan man vel si. Der, ok. Yes, da sprang jeg vekk. Supert. Nei, så møter jeg på han der. Da springer jeg vekk med det. Nei, du. Det skjer nok ikke, det der nei. Det skjer nok ikke. Vi tar og springer til kinoen, vi. Ta og se på en film. Kanskje du kan se på noen filmer nå. Er det, ja. Vi skal ta i alle fall og se på en film. Skal vi se popcorn, det ønsker ikke jeg. Kanskje det er noe popcorn der. Skal vi se popcorn, please. Please, saltet popcorn. Her er sikkert luta, vet du også. Det er sikkert. Men vi skal ta og no screening, Taiga. Ok, Taiga er som jeg, ok. Det er det som er her nå. Det vet du, ikke noe fishing rod. Har vi noe annet lurt her? Er det noe annet snod der? Det er det ikke. Da er det bare å springe tilbake. Let's go, Forrest, let's go! Let's go, Forrest, let's run! Run, Forrest, you mother of God. Come on. Her er det for noe. Her må det være noe siste. Jeg vet at det må være siste her også. Det kan ikke. Nei, jo, her jeg sa det. Men her er det selvfølgelig tatt, for her er det selvfølgelig noen som har lootet. For noen er jo selvfølgelig så mye bedre enn meg enn det her, og kan alle kiste ruta, og kan hvor alle kistene er, og... Nei, jeg må begynne å spille med Swangems også, jeg tror da. Jeg er så veldig dårlig. Åh, yes! Min hellige gud! Min... Ja! Se her, folkens! Nå, vet du! En kiste, så hadde vi gjort. En kiste med noen chestplate. Her var det mer chestplate også, men... vi skal hardt skinn. Nå trenger vi bare... Vi trenger bare en pil. Trenger bare en fiskestang. Da, vet du. Da, ja da, ole, ass mann. Ole, ass bror. Se her da. Se her. Nå vet du, det her. Nå er det ingen kjære mor lenger. Tar og dra igjen. Her har jeg ingen annen spukka som er her, men jeg bare tar og... Ja, ok, det var ikke noe mye spennende her, ass. Det var ikke det. Går det egentlig om det kommer seg på andre siden her, egentlig? Jeg har alltid lurt på om det har vært noe sånn spennende som har vært på andre siden her. Ja, jeg vet ikke. Det har jeg alltid lurt på. Alltid lurt på om det var noe etter annet. Ja, se her. Alltid lurt på om det var noe spennende. Alright, men da. Pila. Hvor er du han? Hvor gjemmer pilene for meg? Hvor er det pilene gjemmer seg? For nå ønsker jeg bare noe piler til bua mi. Da er det gjort, vet du. For nå har jeg godt med gear. Jeg har fullt chain armor. Jeg har det. 5 spillere igjen. De står sikkert oppe og lurker i spawn. Sånn som de alltid gjør. Her var ikke noe spennende. Kjekse kan jeg godt ta. Eple, funker det altså, det funker med eple. Her er alt som er tatt. All mat og sånn er tatt. Men yes,
Da er det bare brett opp armene. Da er det bare å gjøre seg klar for kamp, for her er det garantert noen folk. Eller så kommer de etter hvert, det er jeg sikker på. Det er jeg sikker på. Her er med mat også. De er, ja, ser ut som det ikke har vært noen her enda, altså. Her var noen ting og sånn. Leather. Ja, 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 ja. Der, der. Ja da. Ja, med mat, herlig. Jeg samler på all maten jeg kan finne. Jeg samler på all maten jeg kan finne. Men nå er det bare to stykker igjen. Nå er det han. Ok. Det der gikk fort, altså. Det der gikk virkelig fort. Den der død ganske fort. Nå er det bare meg og 683 igjen. Jeg mistenker at han har noe heks, altså. Jeg mistenker det. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg bare mistenker. Jeg bare kjenner på meg. Jeg bare føler på meg at den der bruker et eller annet av noe heks. Jeg vet ikke hvorfor, men det er bare liksom... Det er noe som bare sier til meg at han her bruker noe lovlig. Ok, jeg skal se nå. Pilla. Nei. 3, 2, 1. Ok, vi fikk ikke noe pilla. Men det... Ja, ok, vi får se. Han kommer sikkert fra andre siden her nå. Han kommer her. Han har bra armor. Han har det. Vi får se. Det kan godt være at jeg bare tuller her nå. Men vi får se. Broke my money. Han har sikkert diamantsverd, tenker jeg meg. Han har sikkert i alle fall noe sverd. Han har diamantsverd, vet du. Han har det, vet du. Han har diamantsverd, så han har mye bedre ting med. Han har mye bedre ting med, vet du. Bare for å la meg spise, kompis. Tusen takk. Tusen hjertelig takk. Tusen takk. Det blir en heftig rådkamp til deg, altså. Tenker jeg meg. Han vet at han vil at han skal komme til han. Han vil det. Det er det som er planen hennes. Jeg ser det på han. Jeg leser litt annet på hvordan han beveger seg. Men en gang han begynner å komme til meg, så begynner jeg å ta litt fatt her. Nå fikk jeg i alle fall hit på han. Det fikk ikke han. Jeg tror egentlig han skulle ha fått et hit der, men han fikk ikke det. Jeg skal prøve i stedet for å rodde sånn der. Skal jeg prøve å være litt mer sikker på at jeg treff. Så nå kan jeg, der fikk jeg hit på han. Der fikk jeg på han. Supert, nå fikk han hit på meg. Der fikk jeg nesten hit på han. Det kom noen partikler, ser jeg, men jeg fikk ikke hit på han. Ja, den jeg vil ha, den jeg vil ha. Takk. Tusen takk. Han slår meg sikkert ut på pillene bare. Han slår meg sikkert ut på pillene. Ja, han gjorde det. Han gjorde det. Han hadde fire hjerte igjen. Han hadde lite hjerte igjen. Han tok den i alle fall, men det var pilene. Det var dem jeg ønsket å ha. Han hacka ikke sånn som jeg trodde. Det var noe mystisk som jeg hadde tenkt med igjen, men han gjorde ikke det. Det var en... Jeg vet ikke om man kan kalle det en fair kamp. Han har mye bedre armer enn meg. Han har mer piler. Han har mye bedre ting enn meg generelt. Men i alle fall, jeg klarte å ta han nesten ut. Han hadde fire hjerte igjen. Så... Ja, det var nesten da. Jeg kom meg alle for langt. Jeg gjorde det. Det var en heftig kamp. Det var en ganske avgjørende, ganske spennende kamp. Det var det. Så jeg må si tusen takk for å stå på episoden her. På videoen her. Det ble veldig, veldig hyggelig. Det ble veldig, veldig artig å spille Wargames. Skal se, nå får vi frem alle spillene her også. Det er jo egentlig bare supert. Så hvis du likte videoen her, så ta gjerne og legge en tommel opp. Ta gjerne og så kommenter. Ta gjerne og så abonner. Ta gjerne og så følg meg på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Du kjører på skjermen akkurat nå, og du finner også linker og Snapchat-brukernavn i kommentarfeltet. Så får du ha en riktig fin dag videre. Jeg får håpe du koser deg skikkelig. Det er tirsdag. Alle sammen likevel tirsdager. Det er vel mandagene som er verst, og så er tirsdagen som er helt grei. Onsdagene er også kanskje helt grei. Torsdag begynner å bli, nå er jeg ganske lei. Og fredagene blir bare, yes, nå blir det endelig helg. Det blir deilig med helg. Så yes, du får ta oss og kose deg. Du får gjøre det. Så snakkes vi i alle fall i morgen med en ny video. Vi er tilbake med mer solo. Ok, ha det bra. Woo!